Spiser du syltetøy? Visste du at humler hjelper plantene med å lage bærene som er i syltetøyet? I dag skal vi lage humlekasse, og det er en flott og morsom måte å hjelpe humlene på. For å bygge en humlekasse trenger du 4 like store vegger, en med inngangshull og en med luftehull, en rist foran luftehullet, skruer, stiftemaskin og drill, bunn til kassen og 4 klossebein, og et vanntett tak. For tegninger eller bestilling av humlekasse kan du gå til lahumlashuset.no. Nå har vi jukset litt. Enhver humlekoloni starter med en humledronning. Jeg har malt inngangspartiet for å friste hun litt ekstra. Midt inne i humlekassen skal det være mykt og varmt. Jeg former en hul kule med en liten åpning som skal være midt inne i kassen. Dette har jeg gjort på forhånd. Nå ligger han her med åpningen mot inngangshullet. Oppi kassen, rundt dette varme reiret, så skal det være høy. Tørt høy, og det kan du plukke selv, men husk å tørke det inne noen dager før du legger det i kassen. Og så skal vi lure humledronningen. Ute i naturen så er det musebol humledronningen er på jakt etter. Så jeg tar litt musebæsj, og så legger jeg det i kassen for at hun skal kjenne lukten av musebæsjen. Jeg kan ikke kjenne lukten av musebæsj, men humledronningen hun kan kjenne det på lang avstand med følehornene sine. Humlekassen må være helt tørr hele våren og hele sommeren. Så til slutt så setter vi taket på. Her er det perfekt. Her kommer det snart masse blomster som humlen liker. Og så blir ikke han stående midt i solsteiken om sommeren. Og dette er et plommetre. Og humlene de sier takk for hjelpen med å bestøve blomstene til plommetreet, slik at jeg får plommer og slik at jeg kan lage syltetøy også.